Unngå kollisjoner, fordeler forelesninger for hver student jevnt ved arbeidsuken. Hva mener man med det? En forelesning hver dag. Sant? Sannsynligvis ikke. Man mener kanskje det bare 2-3 forelesninger hver dag, men kanskje ikke 4 forelesninger. Ikke fylle opp hele dagen med forelesning. Fordele fag på rom ut fra kravene fra hver enkelt foreleser. Oi. Hva skal man formalisere det her? Hvordan skal man beskrive det her? Utnytte rommene best mulig. Vi ser at dette her er mange vage ting. Alle tingene krever en utredning. Og du må formalisere det, beskrive det eksakt hva som skal få til. Dette er komplisert. Og spesielt sånn optimalisering. Så nok lettere å gjøre med en liten høyskole ved en større universitet. Lettere å gjøre der du har moderne bygninger og alt ligger kompakt enn der det er spredt utover hele byen. Men uansett, dette her er en oppgave som ser vanskelig ut fordi den er så lite formalisert, den er upresis. Kanskje enklere ved et nytt universitet der du har helt nye bygninger, men likevel, dette her er svært vanskelig å få til. Så igjen et prosjekt der det er veldig mange ting du skal ta hensyn til. Da sniker vi oss over til neste, som vi skal ta i dag, og det er kapittel 13. Det er igjen om begrensninger, kulturelle begrensninger. Hva mener du med det? Jo, det kan være juridiske begrensninger, som copyright. Altså vi har lyst til å, vi kan lage en website for å presentere gamle filmer. Men da er det noen som har rettigheten til de filmene, det kan skape et problem. Vi har kritisk masse som er et problem. Det er når alle må skifte teknologi samtidig. Vi er ferdig med klar når det gjelder høydefinisjons-TV. Nå sendes jo begge deler nå fortsatt, men en eller annen gang så vil man kutte ut den gamle TV-standarden, og så er alt HD-TV. Men digital radio er det store problemet nå. Og politikerne har sagt, ok, vi skrur av FM-nettet i 2017, de sa først 2015, nå er det blitt 2017, under forutsetning av halvparten av radiolytting er digitalt. Men da har de jukset litt, for de sier digitalt, og når du hører radio på mobiltelefonen din, så er det digitalt, men det har selvfølgelig ikke noe med det nye DAB-nettet å gjøre. For det går på internett. Så det er der kan man diskutere om det er så veldig lurt. Sosiale relasjoner. Ting endrer seg. Vi skal se på hver av de tingene her i detalj. Ny teknologi kan kreve endring i eksisterende maktstrukturer. Og selvfølgelig de som da blir utsatt for endringer vil gjøre alt de kan for å unngå at det skjer. Kunnskap og erfaring. Ny teknologi gjør gammel kunnskap avleggs. Det var et problem når Televerket la inn årene sine på 1980-tallet. Da stod det på forsiden av Dagbladet. Televerket sier opp 400. Og så bladde du 4 sider frem, så en svær annonse fra Telenor, som sa at vi trenger 500 nye medarbeidere. Men hvorfor sa de opp mange? Jo, for de hadde sånn loddeboltkunnskap. Deres erfaring var på telefonsentraler, telefonsystemer. Men moderne telefonsystem har jo ingenting med telefon å gjøre, det har kun med data å gjøre. Så man sparket sine egne og ansatte IT-folk. Og det er fordi at mange av de som jobbet der, all deres kunnskap var basert på en avleggsteknologi. Konservatisme. Brukeren ikke villig til å lære seg noe nytt. Det kan være tilfelle. Trussel mot personvern. Vi skal se på hver av de her. Copyright. Kom allerede i 1710. For der var det utstrakt kopiering. Så hvis du var forfatter, og vellykket forfatter, så ble alt det du skrevet kopiert. Og for at du skulle kunne forsørge seg selv og sine familier, så ble det laget en lov, Statute of Anne, som ga rettighetene til den som hadde opphavsrettighet. I dag har du automatisk rettighet, ofte definert som forfatterens levetid, pluss et antall år. Det er pluss et antall år, har blitt veldig høyt, 50-70 år, noe sånt, veldig lenge. Jobber du i et firma, så har arbeidsgiveren rettighetene.
Ideen er at du jobber for lønn, du får lønn, arbeidsgiveren for rettighetene. Men studenter og universitetsansatte beholder rettighetene selv. Fair use, som ordet sier, gir rett til å sitere og bruke små deler av arbeid uten tillatelse. Og det er egentlig lover for at alt kan utgis i blindeskrift uten copyright. Altså man har sagt at det markedet ikke er kommersielt, den friheten må man ha. At hvilken som helst bok kan utgis i blindeskrift uten å spørre noen om rettigheter. I Norge er vi litt mer lemfeldig her enn i USA. I Norge så kan jeg nok, altså sitere kan vi gjøre alle. Men skal du bruke en tabell eller figur for et annet arbeid, så vil man i USA spørre om lov. Mens i Norge så tror vi man bare kopierer. Men de vil jo alltid gi lov. Så jeg får noen sånne e-poster. Kan jeg bruke den figuren? Kan jeg bruke den tabellen fra boken din eller artikkelen? Og det vil man selvfølgelig si ja til, for det betyr jo at den boken og artikkelen blir mer kjent. Creative Commons, det er et sånt internettalternativ der du selv definerer hva slags rettigheter som skal være til verket. Og ideen er at gjør ting mer tilgjengelig. Så det er selvfølgelig en kamp. Altså de forlagene vil ha strenge rettigheter for copyright, mens internettbevegelsene vil ha frie rettigheter. Vi skal se på litt om det etter hvert. Ny teknologi kan gi nye muligheter, men det kan bli hindret av de som eier rettigheten til data. Eksempel nedlastning av musikk kan i dag gjøre nesten uten utgifter. Streaming for eksempel kan åpne for abonnementsordninger som kan gi fri nedlastning. Men hvis vi går tilbake noen år, så mente de som eide rettighetene, de store musikkselskapene, at de ville tjene mer på å selge på CD. Og så kom den situasjonen i veldig mange år, at piratene tilbudt de beste tjenestene. Men så har de selvfølgelig musikkbransjen kommet etter. De innsatte i klarkjold igjen. Dette er historie. I dag er det bokbransjen, sant? Norske forlag vil helst ut i bøker på papir, for der har de kontroll med hele prosessen, hele verdikjeden. De er livredde for å utgi bøker elektronisk, men sannsynligvis så må de komme på banen. Og den måten de helt sikkert vil komme på banen, det er at andre vil levere bøkene elektronisk, om ikke forlagene gjør det selv. Forsøk på kontroll. Mange land ønsker kontroll med internettet. Kina, Pakistan, arabiske land og noen land i den gamle østblokken. Og de hadde forslag til den internasjonale telekommunikasjonsforeningen om restriksjoner. Det er selvfølgelig de ønsker å kunne fortsette å drive med politisk overvåkning. Så her har vi et forsøk på å hindre demokratisk spredning av informasjon. Og store organisasjoner, forlag, film- og musikkdistributører, ønsker å styrke patent- og copyright-rettighetene. Sånn superinitiativ er det her kalt. Sterk lobbyvirksomhet i USA, masse penger involvert. Men det er en kamp for å bevare det nye nettet. Som CNN sier her, the new law was supposed to be about fighting online piracy. Who is going to be against that? Answer pretty much the whole internet. Så veldig, møtt veldig mye motstand og vil sannsynligvis ikke gå gjennom. Det der vedtaket i den internasjonale teleorganisasjonen mistet sin betydning. Mange land valgte ikke støtte der. Igjen, sterk lobbyvirksomhet på nett av nettorganisasjoner. Det er jo det fine her, at selv når du kjemper mot store selskap, så kan du bruke nettet i den kampen, og det er jo klart nettinteresserte er på nett, så det er ganske greit å organisere motstand, politisk motstand, og det har vist seg utrolig effektivt. Så du bruker det frie nettet du gjerne vil ha til å organisere motstand mot sånne diktatoriske forslag. Sopa ble også stoppet, til tross for at det var store økonomiske interesser bak, igjen av nettaktivister. Så du klarer altså å mobilisere folk på nett, og de folkene er velgere for de politikerne som skal fatte vedtakene, så der har du makt. Så mye nettbevegelser ligner på tidligere miljøbevegelser, men de bruker selvfølgelig nettet da for å organisere seg. Så det fungerer veldig bra. Copyright kan skape problemer for de som etablerer lovlig digitalt salg. Her er gamle filmer, kunne man tenke seg at man legger ut gratis på nett.
Det er ingen økonomiske interesser. Det er ingen som ser gamle sort-hvitt-filmer lenger. De går ikke på noen kinoer. De kjøper ikke noen en og annen CD eller DVD til nød. Men det er altså ingen økonomisk interesse. Men det viser seg at det er for komplekst å innhente rettighetene. Det er ikke nok at filmselskapet sier jo, jo, bare bruk den. For det kan hende at de sitter på en restaurant og så spilles det musikk i bakgrunnen. Da må man også høre med disse rettigheter den musikken, kan vi distribuere det her fritt. Så før gamle filmer skal bli tilgjengelig, så må du ha avlastet enklere sånne copyright-regler. Og sannsynligvis er dette her med det alt for mange år etter forfatters død, man kan si at en sånn film kan være beskyttet kanskje 10 år etter utgivelsen. Det kan være begrensninger på alt. Bøker er det samme. Bøker er det enklere. Forlagene legger ut gamle bøker i Norge, men det har de rettighetene, så det er veldig greit. Det er ikke noen andre rettighetshavere, men i en film er det for mange rettighetshavere. Så selv om man kunne tenke seg alle sammen å kunne legge det ut gratis, så er det altså ikke praktisk mulig i dag. Så man trenger ny lovgivning her. Så sannsynligvis er den copyright-lovgivningen gått for langt. Kritisk masse. De som hadde den første telefonen hadde ingen å ringe igjen. Jeg fikk kjøpt en fax på høyskolen her i lenge siden. Så hadde vi sendt en fax til 2-3 andre i Norge. Det var ikke så veldig interessant, men det gikk jo veldig bare noen måneder, så kom andre også fax. Men hvis du kobler til i dag med telefonen, så har du et verden og spennende nett. Sant? Og det er klart at hvis alle de du kjenner bruker SMS, så er det et effektivt kommunikasjonskanal. Så ikke det er ikke så effektivt. Digital radio vi snakket om. 15% av alle radioer som kjøpes i dag er digitale. Det er økning fra noen år siden, da var det 7%. Men problemet er blant annet biler som ofte leveres bare med analog radio. Så der har man et problem. Jeg tror ikke man klarer å skru av FM-nett i 2017. Mister vi noe når vi erstatter e-post med telefon? Når vi erstatter videokonferanse med Skype? Men vi kan jobbe geografisk avskilt. Jeg skal gi et eksempel selv. Det tror jeg har. Nei. Er det der? Der, ja. Før så hadde vi sensurmøter. Når jeg hadde gått gjennom min bunke, så dro jeg til sensor i Bergen, eller Oslo, eller Tromsø, eller hvor det var. Så hadde de gått gjennom samme bunken, og så diskuterte vi og satte opp karakterer. Nå kan man si at det var jo litt bortkastet å betale reisepenger og bruke kanskje en dag på en sensur når du kunne gjøre det samme på telefon. Så gjorde vi på telefon, vi slapp reiseutgiftene, og det gikk mye kortere tid, og nå gjør vi det på e-post. Men i de fleste fag så har ikke du sensor. Det er enda enklere. Men ulempen er at den sensurmøtene vi hadde, som kanskje var litt unødvendige som sensurmøter, det var selvfølgelig, vi fikk jo bedre sensuren, vi fikk satt og diskutert hver enkelt besvarelse, men kanskje litt mye penger for litt liten gevinst, men du fikk en kontaktflate. Så mye av min kontakt med Bergen startet med sensurmøte. For det er sånn, ja, men Kai, når du først kommer, kan ikke du holde en foredrag, sånn intern foredrag eller et eller annet sånt, eller gjesteforelesning i det kurset eller et eller annet sånt. Så det var en anledning til å få mer kontakt mellom institusjonene. Og i dag, når vi ikke har sensor, så har vi forenklet det der. Og hvis du ser på sensor alene, så er det utrolig mye mer effektivt i dag. Ingen kostnad til sensor, ingen reising, og så videre. Men det kan hende du har tapt noe på veien. Fordi at det sensurmøtet her hadde en del andre gevinster som du ikke så. Så vi får større effektivitet, reduserte utgifter, mistet en kontaktflate. Ikke så stor problem for meg, for jeg har den kontaktplaten, men for nyansatt så kan det nok bli vanskelig å få kontakt med andre institusjoner i Norge, og det er nok uheldig. Så svar her, vi kan miste ting. Hvis du kun konfererer med kunden dine på e-post, så har ikke du den samme personlige kontakten som om du hadde ringt dem. Det man kan gjøre, selvfølgelig, man kan kompensere. Du får invitere kundene på jazzfestivalen en gang i året, så du har personlige kontakter. Sosial nett for næringslivet. Det har vært noen skikkelig tabber ute her. McDonald's
laget en sånn Twitter, McDonald's hashtag. Du kunne da asking customers to share their favorite McDonald's memories. Og så var det akkurat det motsatte kundene. De laget sånne groteske historier på McDonald's, og så skjedde det sånn og sånn. Og så. Etter 2 timer, så kuttet de ut hele greia. Så de ønsket at kundene skulle skrive pene ting, men så gjorde kundene det motsatte. Og så Oprah Winfrey, som skrøt på den nye Microsoft Surface-tabletten sin, og så stod det nederst via Twitter på iPad. Så det er klart, men det er barnesykdommer. Men det er klart at sosiale nett er stort sett private ting som går. Du skal være veldig, tenke deg veldig nøye om før du er et firma og tør å gå ut på den banen der. Det er nok vanskelig, for du har ikke kontroll. Dette er ikke pressemeldinger som PR-avdelingen din sender ut. Dette er meldinger som hvem som helst kan lage. Og da må du passe på å få en riktig vinkling. En del små bedrifter har gjort det her, sant? Bakeriet, sant? Sender en Twitter-melding, nå har vi nybakte wienerbrød. Det er selvfølgelig skadefritt sannsynligvis, for ingen som har lyst til å lage hatmelding mot det lille bakeriet, som gir seg en positiv situasjon. Men det er ikke sikkert at et storbakeri kunne gjort det på samme måten. For da kan folk ha grunner til å ta dem. Så man må tenke seg nøye om før man går inn på sosiale nett. Men selvfølgelig, det er mye gratis markedsføring. Men jeg tror kanskje at spesielt de små, de eksotiske, de som i utgangspunktet vil bli møtt med et positivt bilde, de har størst muligheter. Mens de større organisasjonene, de tøffere, altså oljeselskapene, banknæringen og så videre, tror vi er veldig skeptisk med å gå på sosiale nett. For du kan regne med at du har en del fiender der ute, og en del som ønsker å ta deg. Og her er muligheten, du har ikke kontroll. Så det snakker vi om. Hva skjer med eksisterende maktstrukturer når vi går fra CD til nettmusikk? Jo, det er ikke sikkert at det er Sony og hva de heter, alle de der statsselskapene, som vil være de dominerende i den nye faktoren. Og derfor sånn som Spotify og Bimp, de iTunes får mye makt. Og hvem er iTunes? Er det et plattselskap? Nei, det er et IT-selskap, sant? Apple som står bak det. Så du må regne med at de gamle institusjonene vil være veldig redde for sånn overgang. Når forfatterne produserer bøker selv, så får forlagene mindre betydning. Kanskje du skal ta forlagene ut av prosessen. Derfor er forlagene livredde for å gå over til elektroniske bøker. For når det gjelder papirbøker, så har de et apparat for å kvalitetssikre, for å trykke, for å distribuere og for å selge. Men elektroniske bøker er de apparatet helt unødvendig. Og da kan det hende at du ser forfatter, distribusjon, og at det ikke er noe forlag imellom. Så man må regne med at eksisterende institusjoner forsøker å kjempe og beholde de eksisterende modellene som de tjener penger på. Det er lett å produsere bøker. Det var ikke det før. Men det er mye enklere i dag. Forfatteren gjør det selv. Bøker kan sendes rett til trykkeriet. Og hvis de skal legges elektronisk, er det mye enklere. Slipper du det? De kan selges lokalt eller gjennom bokhandelkjedene. Og det er mye enklere, for før var det tusenvis av bokhandlere. Nå er det noen få kjeder igjen, så du kan inngå avtaler med kjedene. Så forlagene kan falle ut av verdikjeden. Vi skal bruke et Turbok som eksempel, for det kjenner jeg godt til. Hobbyprosjekt. Vi lager sånne bildebaserte turguider. Vi har 8 bøker, 50 000 opplag. Og det er IT som gjør dette mulig. Vi bygger ut Word med makroer for å lage turbeskrivelser. For eksempel så kan jeg da vi trenger en litt spesiell variant av Word, og den lager vi selv. Vi bruker bilder, så hver bok har kanskje fra 700 til 1500 bilder. Da er vi helt avhengig av digital fotografering. Vi begynte med det her i 2003, var akkurat tidlig nok til at vi hadde brukbare digitalkamera. Vi kunne ikke begynt noe særlig før det. Bruker Photoshop for bilderedigering, veldig viktig for oss. Vi er ikke noen så veldig gode fotografer, av og til har du tatt bildet under litt dårlige forhold.
Og der bruker du Photoshop på å ordne lysforhold spesielt. Vi, i en sånn bok så kan det være sånn 40, 50, 60, 70 tubeskrivelser. Hver tubeskriv er et Word-dokument. Og så har vi en knapp, så vi lager PDF av de automatisk. Vi går gjennom alle og lager PDF-er. Vi bare setter i gang, tar noen timer, så er vi ferdig, så har du PDF. Så bruker vi Adobe Acrobat for å sette sammen de PDF-ene til en bok. Så vi har verktøyet for å lage hele boken. Sender den ferdige boken til trykkeriet som en PDF. En stor PDF-fil. De trykker den, og så distribuerer vi til bokhandler med posten og budfirma. Og budfirma har sånn business to consumer system der vi bare legger inn hvem som skal ha boken, og så sender de, ordner de med resten. Så vi har eget system for lån på levering av lager og fakturering. Dette kunne vi nok ha kjøpt for andre, men fordelen her er at vi får noe som er tunet selv, så vi kan fikse ting akkurat når vi trenger det. Så med IT så kan vi være vårt eget forlag. Uten IT ville det vært veldig, veldig vanskelig, veldig krevende. Men IT holder orden på alt, alt fra å lage boken til å holde orden på regnskapet og leveringer og så videre. Nå sender vi alle fakturer på mail. Før sendte vi, for få år siden sendte vi de fleste fakturer i posten. Nå sender vi så å si alt på mail. Så trykker på knappen, sender du 50 fakturer i løpet av noen minutter. Jeg kunne sendt 50 fakturer i løpet av noen sekunder, men jeg ønsker å se hver faktura, bare for å kontrollere at den ser fornuftig ut før jeg sender den ut. Det er veldig effektivt. Så her har vi da laget bøker helt uavhengig av Gyldendal og Aschehoug, og mange her på huset lager lærebøker på samme måten, uavhengig av forlag. Du trenger ikke forlag inn i prosess. Så sier forlagene, ja, men vi tilbyr mye mer, vi tilbyr konsulenter, språkvask og den typen ting. Men egentlig er det ingenting i veien for at du kjøper språkvask på nettet. Sånn, hvis mange skriver bøkene selv, så kan du tenke deg at det er noen språkvasktjenester som er på nett. Og den læreboken dere har her, der kjøpte jeg redigeringstjenester fra, på nett. Jeg fikk en mail, og så tenkte jeg, det var sånn, send oss tre sider, så skal vi redigere det. Og jeg skriver veldig mye på engelsk, men jeg vil ikke si at jeg er 100% god på engelsk. Og så da sendte de en artikkel som ble bedre, synes jeg. Det var ikke alt de var enige i, så jeg endret noe tilbake igjen til det det var. Men stort sett så synes jeg det ble bedre språk etter å ha språkvasket. Så de gikk, jeg brukte det der firmaet i 2 år før jeg oppdaget at de var på New Zealand. Men det er ingenting å si på nettet, sant? Så, og den boken var jo en ganske stor oppgave. Jeg tror det koster ca. 30-40 000 kroner for å språkvaske hele boken. Men det blir bedre. Og så sender jeg til forlaget, og så leser de korrektur, og så retter de på noe veldig lite da. Så åpenbart var det flinke de der folkene på New Zealand til språkvaske. Så det var bare noen sånne bittesmå endringer som de kom med. Så selv om du er god å skrive på norsk vil jeg ikke finne på språkvaske, der føler jeg meg mer komfortabel. Men på engelsk, det kan hende at du får et litt tungt språk, for det er ikke ditt morsmål. Og at da en sånn proff språkvasker kan fikse opp teksten. Så det er ingenting i veien for at du kan språkvaske din egen bok, eller få noen til å gjøre det. Og på den måten så kan du få det samme som forlagene tilbud, men du betaler ikke for noe ekstra. Du betaler ikke for Aschehoug sitt hageselskap. Du betaler kun for akkurat det du er ute etter. Så det tror jeg blir fremtiden. Forfatterne lager boken. Forfatterne kjøper inn tjenester de trenger. Språkvask, markedsføring og så videre. Og så selger du boken enten på nett som digital bok eller i bokhandel. Men det, bakgrunnen for dette er IT. Uten IT, tja, knapt nok mulig. Videoproduksjon. Du kan få godt filmredigeringsutstyr for en billig penge. Alle kan produsere film, som vi ser. Filmen kan redigeres på en helt vanlig PC. Gjerne, ofte bruker du Apple til det her, for de har veldig mye redigeringsprogram bare. Og så har du distribusjonskanalene, det er viktig. Det er en ting du kunne lage, men du må jo kunne presentere det også. Men da har du altså YouTube og andre kanaler for å presentere produktet ditt. Og det her er egentlig konkurranse med de profesjonelle.
men indirekte konkurranse. Men ideen er at hvis du sitter og ser på YouTube, så ser ikke du på TV. Du er heller ikke på kino. Så på en måte kan du si at YouTube er en konkurrens til TV og kino. Men der har du alt. Du har altså redigeringsopptakssiden til film. Du har redigeringssiden. Og du har distribusjonssiden. Vel så viktig. Blogger skrives amatører. Og imponerende nok har enkelte større leserkrets på nett enn enkelte nettaviser har. Vil fenomenet bare, det er klart det er nytt, det er verdt av noen få år. Hva er det om 10 år? Er det om 20 år? Jeg er litt i tvil. Jeg er helt sikker på at noen blogger vil overleve, for noen har åpenbart talent til å skrive disse tingene. Men så er spørsmålet, er de profesjonelle? Vil det være visende? Vil det være de som virkelig profesjonelle journalister som klarer det her på lang sikt? Ja, så snakker jeg litt paradoks. Det å skrive blogg kan være en god trening for en kommende journalist, men på grunn av bloggene kan vi få jobbe for journalistene. For det er klart at det her er jo også konkurranse med avisene. Leser du blogg, så leser ikke du avisene, for ikke samtidig. Så det spres utover, alle kan nå publisere. Og så spørsmålet, vil det være ved? For alle kan ikke utgi en avis, for det er begrensninger for å utgi en avis, i hvert fall sånn i gamle dager en papiravis. Du måtte ha en del penger, du måtte ha fotografer, du måtte ha utstyr og så videre. Så det var en direkte kostnad, så det var en barriere for konkurrentene. Men den barrieren er nå borte i stor grad. Og blogg koster selvfølgelig ingenting. Google har et bloggverktøy. Du kan gå inn der og opprette din egen blogg og sette i gang og skrive. Og så er det bare et problem. Hvordan får noen til å finne bloggen din og bli lesere? Konservatisme kan være et problem. Ikke alle er villige til å bruke ny teknologi. Jeg ser ikke det som et stort problem i dag, men det kan hende inni forretningsverden at det mangler motivasjon til å lære seg noe nytt. Og der må jeg si igjen, i private bedrifter som jobber på det internasjonale markedet, så er det stor interesse å gjøre ting på nye måter. Selv om den nye måten betyr at de motivist skal lære seg noe nytt, og den nye måten betyr at de mister litt gamle kompetanse som ikke lenger er verdifull. Så i en privat bedrift så forstår folk at skal denne jobben her bevares over tid, så må vi bli mer konkurransedyktige. Nå er det selvfølgelig andre ting også, for jeg ser for eksempel sånn som på Osøg. Det siste vi gjorde der var å innføre, ta vekk alt papiret i støperiet og innføre dataterminaler. Ok, de må lære seg noe nytt, men samtidig får de mye bedre informasjon enn før. Før måtte de ringe eller gå opp og hente data og spørre etter data. Nå får de tilgang til det på skjermen, så de har nok fått en bedre arbeidssituasjon med data enn uten. Enklere og bedre. Så det er gevinster. I det offentlige, derimot, så er erfaringen at det ofte er liten interesse mot å lære nye ting. Folk er trygge i den jobben de har. Det er ikke konkurranse, så at lønner kommer uansett, og da er det ikke like lett å innføre nye tjenester. Jeg hadde i seg et godt eksempel, fordi en fyr jeg kjente, han fikk i oppdrag å lage et system for fylkeskommunen. For etter kommunevalg, så har de forskjellige partiene fått forskjellige andel av stemmene. Og så skal de fordele bein der, sant? Hvem skal sitte i teknisk utvalg, hvem skal være sjef i teknisk utvalg, hvem skal sitte i skoleutvalget, hvem skal være leder der. Og det gjør partiene mellom hestehandel, for de bruker opp stemmer. Det er ikke sånn at winner takes all. Nei, de skal fordeles jevnt, men de er selvfølgelig ut fra stemmer. Så SV har kanskje ikke sjans i en liten kommune å få leder for skoleutvalget, men da stemmer de på FRP-fyren på leder for teknisk utvalg, og FRP vil gjerne sitte i teknisk utvalg, og stemmer FRP for SV på skoleutvalget. Så de fordeler de beinene nærmest uavhengig av hva som er politiske interesser. Motstandere blir medløpere, for de ser at hvis FRP samarbeider med SV, så kan de få full uttelling. Så de har inngått sånn hestehandel. Og så var det snakk om å ha et system som kunne hjelpe de på fylkeskommunen til å svare på disse ordførene som ringte rundt for å vite om disse forskjellige mulighetene. Og så var jo han dum nok til å foreslå, ja, men dette systemet her kan vi jo legge på nett, slik at kommunen kan bruke det direkte.
Men da var ikke fylkeskommunen interessert, for de ville veldig gjerne ha den nøkkelposisjonen, sant, at ordfører rundt omkring i hele fylket ringte til de på informasjon. De ville gjerne sitte der og taste i datasystemet og fortelle at jo da, hvis dere samarbeider sånn og sånn, så kan du få det her til. Sant? Men de ville ikke ha det på nett. Men det er det offentlige. Så det har nok litt med at i en privat bedrift så har de utsatte jobber, og da er de mer interessert at bedriften skal drive seg effektivt. Så da er de kanskje fornøyde med dagens løsninger. Det kan også være manglende kompetanse, sånn som vi så med Televerket, som sa opp sine gamle folk, fordi de trengte helt ny kompetanse, og selvfølgelig andre grunner til at ikke alle er villige til å bruke ny teknologi. De som var 50 i dag, hadde sannsynligvis en ungdom uten datamaskiner, og det er selvfølgelig vanskelig å ta i bruk avanserte mobiltelefoner, musikkspill og andre ting. Nå er det sånn selvfølgelig utstyr skifter hele tiden, men vi får standarder som gjør at du kan ta med deg brukererfaringen fra ett system til et annet. Jeg har jo brukt hundrevis av forskjellige datamaskiner gjennom tidene, men du tar jo med deg den grunnleggende IT-kompetansen. Men i dag blir det også enda enklere for å få standarder. Sant? Om du har en Samsung Android-telefon nå, om du kjøper en Nokia Android-telefon neste gang eller HTC, så er det samme operativsystemet. Mye av de samme funksjonene, nesten all den samme programvaren. Så på mange måter er det glidende overgang. Jeg tror ikke det er mange eldre som klarer til å bruke ny teknologi. For det er ikke så veldig vanskelig å bruke, men du må være åpen for det. Men det er selvfølgelig noen som ikke klarer det i det hele tatt. Nytt utstyr kan være komplisert å bruke, men det vil jeg kalle en mer en teknisk enn en kulturell begrensning, fordi at det kan fikses med bedre brukergrensesnitt. Og Apple har vært veldig flink her til å lage brukervennlige løsninger. Men det kan tenkes at dette problemet vil øke slik fordi at vi får mer kompliserte innretninger. TV er et veldig godt eksempel. Før hadde TV en sånn hvit elfenbensknapp. Trykte du på den, kom TV-en på. Det kunne hende det gikk et par minutter, men da kom den på. Og da viste den NRK den eneste kanalen du kunne se. Da var det altså ingen brukerproblemer. Og i dag, etter vi har fått mulighet til å lage fantastisk nye løsninger, så skal du trykke på en hel haug med knapper for å få TV-en på, og du skal trykke rett. Så mange eldre ser ikke på TV, og grunnen til det er ikke det. De er ikke interessert i TV, men de får ikke TV-en på. Komplisert med at du har dekoder og fjernkontroll til dekoder, og du har fjernkontroll til TV. Så her er det her snakk om dårlige løsninger. For de eldre som har problemer med teknologi, så burde det vært en hvit knapp som de trykte på TV-en. Trykte man på NRK. Og kanskje vi skulle tilby de en knapp det stod NRK på, og en knapp det stod TV2 på, og en det stod et eller annet på, og så trykker de på en knapp, og så kommer det på. Og det er selvfølgelig at disse her teknologifirmaene har ikke giddet å lage løsninger, for det er en liten kundegruppe. Men jeg tror at det kunne vært et marked. Det kunne vært noen veldig enkle fjernkontroller. Ok, for konklusjon. Sterke krefter i gang for å styre nettet. Og sterke krefter for å beskytte rettigheter. Og selvfølgelig alle som produserer stoff vil ha mulighet til å tjene penger på sin kreativitet. Men samtidig er en sterk interesse for å åpne opp, og vi må jobbe for å finne bedre balansegang. I dag er nok balansen i favør av de som har rettighetene. Men vi bør nok i større grad, men i hvert fall, åpne opp slik at forfattere får en rettighet, men kun får et antall år. Det er ikke sikkert at du skal ha rettighet i hele din levetid. Du kan si det at skriver du en bok, så sier du fikk 10 år på å tjene penger på boken etter det skulle være fri. Noe sånt kunne vært rimelig. Så jeg mener at riktig vei å gå er nok å myke opp rettigheter. 70 år eksklusiv rett gjør det vanskelig å åpne ting og få ting av økonomisk interesse i det perspektivet der. Og da kan jeg risikere at mye går tapt for ettertid. Boksida legger alt ut etter 10 år, men det er forlagene som har rettigheten, så de kan gjøre det veldig gode.
Jeg synes 10 år må være rimelig alder på ting. Ja. Alt fra biler til mobiltelefoner får stadig mer IT selvfølgelig. De gir mulighet til å få mye mer avanserte funksjoner. Men jeg vet om en kompis av meg hadde problemer med sin nye Kia. Han syntes at vindusviskeren gikk for sakte og stiller på bryteren der som egentlig han trodde regulerte hastigheten. Men det gjør han ikke, for den bryteren regulerer følsomheten. Så hvis det regner, og du har en følsom, satt opp på følsomhet, så begynner han å gå veldig tidlig. Sånn som fuktighetssensor. Så problemet er at han trodde han styrte hastigheten, men egentlig styrte han bare følsomheten til den regnmåleren som måler på den ruten. Nå kan vi diskutere om det er en god idé, for tross alt føreren ser gjennom ruten, og når det regner så er det vel egentlig hastigheten du ønsker å styre, ikke følsomheten. Så her har du et problem, men altså bil blir for avansert for føreren. Nå har jo han førsteamanuensis i transport, så han burde ha greie på det. Men altså, dette kan bli et problem for mange andre, at teknologien blir for komplisert. Det er for mange innstillinger. Er det gode løsninger? Ja. Det er det at det finnes en sånn simple mode på alt mulig utstyr. Og i en bil, så kan bilselgeren se at her har vi en fyr som ikke er så veldig teknologi-happy, eller en dame som ikke er veldig teknologi-happy, og så sier han, skal jeg sette bilen opp på den enkleste mulige måten? Og det betyr at det hjulet da regulerer vindusviskerhastigheten og ikke følsomheten. Så du kan innstille bilen med de enkle tingene. Kjøper du en navigator, kan du, hvis du hadde et eksempel på den Garmin GPS, alt for komplisert brukeransnitt, sette inn på det enkle. Digitalkamera har det enkle tingene. Og hvis da brukeren en gang ønsker å gjøre noe mer avansert, enten fordi han føler seg mer komfortabel, eller han skal selge kameraet, så kan du bare trykke på en knapp, så kan du gå på advanced mode, og så kan du sette hva som helst. For nå er det sånn at alle funksjonene i et digitalkamera, eller en TV, eller en bil, kan nesten hindre folk å bruke bilen og digitalkamera på en fornuftig måte. Så du kan tenke deg digitalkamera i simpel modus, da har det kun automatisk funksjon. Jeg blir litt irritert, for jeg går med en sånn Nikon speilrefleks i hånden, og den har et hjul som du stiller forskjellige innstillinger på, sant? Fra automatisk til sånn tidsinnstilling, og av og til så kommer jeg bort i det hjulet, så det er en del funksjoner jeg kun bruker feil. Altså, jeg vil gjerne ha gått inn i kamera og sagt at kutt ut de her, sant? Det er et hjul, så det er kanskje vanskelig å gjøre noe med hjulet, men jeg kunne sagt at den tidsfunksjonen, S-funksjonen, som jeg aldri bruker, ikke skal eksistere. At hvis hjulet står i S, så skal det likevel være den standardinnstillingen. Et annet problem er caps lock-tasten på tastaturet, som jeg bare bruker feil. Jeg har aldri noen gang hatt bruk i mitt lange liv for caps lock. Jeg lager store og små bokstaver, men jeg har ikke bruk for bare store bokstaver. Men likevel så kommer jeg bort i den knappen. Sant? Det pleier også å deaktivere på mine egne tastaturer, men det kan jeg nesten ikke gjøre på det tastaturet her. Så da kunne du tenke deg at i simpel modus eksisterer ikke de knappene. I simpel modus så er kameraet ditt kan bare ta automatisk bilder, ingenting annet. Og så kan du få lov å tilpasse det, eller gå over til mer avanserte ting. Så løsningen er å innse at det er forskjellige bruk av disse enhetene. Noen vil bruke det med alle muligheter, og noen vil bruke det bare på det enkleste måten. Det er løsningen. Lage brukergrensesnitt som er tilpasset forskjellige folks behov. Da skal vi gi oss der. Skjønner vi har noen minutter igjen. Så, ja.